Hva dette? Dette en gutt. Har gutten på seg en prikkete t-skjorte? Nei, gutten har på seg en stripete t-skjorte. Gutten har ikke på seg en prikkete t-skjorte. Gutten har på seg en stripete t-skjorte. Hvilken farge stripene? Stripene hvite og blå. Hva har gutten på seg? Gutten har på seg en hvit og blå stripete t-skjorte. Hva dette? Dette en shorts. Hvilken farge shortsen? Shortsen svart. Hva har gutten på seg? Gutten har på seg en svart shorts. Hva dette? Dette sko. Skoene hvite? Nei, skoene svarte. Skoene ikke hvite. Skoene svarte. Hva dette? Dette skolisser. Hvilken farge skolissene? Skolissene hvite. Hva har gutten på seg? Gutten har på seg svarte sko med hvite skolisser. Hva dette? Dette en fugl. Fuglen svart eller hvit? Fuglen svart. Hva dette? Dette et nebb. Hvilken farge nebbet? Nebbet gult. Hva dette? Dette et hode. Hva har gutten på hodet? Gutten har en svart fugl med et gult nebb på hodet. Hva dette? Dette en foss. Hva dette? Dette et vann. Hva dette? Dette en stein. Sitter gutten i vannet? Nei, gutten sitter på steinen. Gutten sitter ikke i vannet. Gutten sitter på steinen. Hva dette? Dette en fugl. Fuglen hvit og svart? Ja, fuglen hvit og svart. Hva gjør fuglen? Fuglen flyr. Dette en fugl eller en gutt? Dette en fugl. Hva gjør fuglen? Fuglen flyr. Hva dette? Dette en fisk. Hvilken farge fisken? Fisken oransje. Hva slags mønster har fisken? Fisken stripete. Dette en oransje rutete fisk? Nei, dette en oransje stripete fisk. Dette ikke en oransje rutete fisk. Dette en oransje stripete fisk. Dette en fisk eller en fugl? Dette en fisk. Har fisken striper? Ja, fisken har striper.
Hva gjør fiskene? Fiskene hopper. Hva gjør gutten? Gutten sitter og tenker. Dette en gutt. Gutten har på seg en hvit og blå stripete t-skjorte, en svart shorts og svarte sko med hvite skolisser. Gutten har en svart fugl med gult nebb på hodet. Dette en foss. Dette et vann. Dette en stein. Gutten sitter på steinen. Dette fugler. Fuglene hvite og svarte. Fuglene flyr. Dette en oransje stripete fisk. Det tre fisker. Fiskene hopper. Gutten sitter og tenker.